Siden midten av august har klimaaktivistgruppen Siste generasjon daglig sperret riksveier flere steder i Tyskland. Det har ført til voldsomme reaksjoner både fra trafikanter og politi. Den siste uka kan det i alle fall virke som at folk har sett seg kraftig lei av klimaaktivistenes måte å protestere på. Stopp! Flere videoer viser voldelige opptredener fra bilister som blokkeres av gruppa. De dokumenterer selv galskapen på Twitter og Instagram og oppdaterer til stadighet om nye og mer voldsomme angrep fra omverdenen. Talsperson for aktivistgruppa Amy van Balen har uttalt seg om denne videoen, som hun beskriver som trist og sjokkerende. Vi forblir fredelige i ord og gjerning og fortsetter våre protester, sier hun videre. Gruppa delte også denne videoen hvor man kan se en politibetjent helle olje over hodet på en av demonstrantene. Tyske medier omtaler det hele som en brutal situasjon.